Ok, vi skal begynne med Let's Play Ava. Denne kan jeg bare lite. Og vi skal begynne... Jeg skal spørre noe Skyrim-stuff, så ikke bli sur på meg. Let's Play Ava. Sånn. Survival mode, get pwned. Beklager for den singingen, jeg var vant til det. Ja, bare si hva da, det begynner. Opp, det begynner. Hva tar jeg? Hæ? Jeg har ikke tømmer items. Har ikke tømmer items. Kom her! Kom på! Dette var litt feil, dere. Beklager. Ja, da er vi tilbake. Det er litt... Ja, jeg måtte ta juksegodet på. Beklager dere. Let's play... Jeg rekorder det, idiot! Jeg må ringe folk på Skype, kanskje? Ja, det svarer ikke bare til Gud. Beklager for at dere så det. Jeg bruker altså dette Technic Launcher, som det heter. Eller, dette blir ikke akkurat Let's Play Ava helt til vi kommer til Nether og sånt da. Da skal vi begynne med Ava. Helt til vi kommer til Nether. Og dette er ganske gammel versjon. Jeg hater Winterbiens. Jeg beklager dere for... Jeg kan bare filme i 5 minutter. Sorry! Kanskje jeg skal begynne med Let's Play Hexit, dere. Spåne inn Diamond-stuffene. Du blir ikke så rik. Diamond, du blir ganske rik fort på Ava. Og dette må være en annen versjon. Dette må være av annen versjon enn det jeg hadde. Da jeg spilte Ava. Helt annen versjon. Helt annen versjon. Kill the cow! Velg kuen! Du må velte den der kuen, Jan! Du må velte! Beklager for at jeg sa det ekte navnet mitt. Upsi-dusi. Kom her! Jeg vil ha sladdersko! Chicken noodlesko! Nudlersko! Nå er Hungry Ball, Peter. Ja. Peter er her. Så dere kan høre. Si hallo. What's up? Hi. Det er Peter her, det er selvfølgelig. Jeg er på overnatting hos han. Sjekk min YouTube-kanal. Yay. Jeg vil ikke si sånn, Peter. Det er min YouTube-episode, så. Jeg blir kanskje tilbake om dere får strakser. Det var ganske bra mining-system. Ganske bra. Jeg synes det var ganske bra i hvert fall. Jeg må snart si ha det, tror jeg. Ikke snart. Jeg husker ikke timeren. Ja, ja. Ja, vi får vel si ha det snart, egentlig. Om 5 minutter, kanskje. Kanskje videre. Ja, ja. Men vi må forte oss å få det hjemme der. Episode uten lag, dere, og automatics! Hvordan går det av? Jeg vet ikke, jeg tror det skjer kanskje. Det kommer ikke til å bli peaceful let's play. Er det peaceful? Jeg må sjekke om det er peaceful, that's good. Det er normal, så vi... Dere ser at hangerbarn synker. Bare si kommentarer om hva neste let's play. Hva begynner med mange let's play på en gang? Det er helt fint. Men da kommer det sjelden ut let's play av denne eller en annen. Ja, sjelden ut let's play på en av let's playene. Så sier jeg til let's play. For eksempel Hexit, det kan jeg ta let's play av. Men det har jeg på Technic Launcher. Dette er det. Technic Launcher er den enkleste måten å få de fleste modpack på. Og så kan jeg lage Let's Play Pixmon, kanskje? Ja. Altså, get out of my face, wooden pickaxe. I'm chicken!
Tack så mycket. Vi bara får hungra där. Ja, detta var ganska lång episode. Jag vet inte vad jag ska göra på den episoden. Det är inte för lång. Eller det blir inte för lång, men jag vet inte vad jag ska göra. Sån. Och kan lägga skor och första arm. Ganska bra. Ganska bra start. Lite leather tunics. Eller leather boots. Ja. Jag måste bara checka tiden. Jag är tillbaka nu. Det bara blir några 10 minuter eller något. Igen. Ja, kanske. Jag vet inte. Tiden. Jag kan bara så tiden. Eller, jag måste steka något. Och så kan vi börja spisa. Jag kan säga att jag inte kommer till det. Börja spis. Du glömmer att spisa. Du glömmer att spisa. Det är inte sist att du kommer till det. Jag kan bli irriterad av det. Og jeg liker ikke å være irritert. Lars! Hvis jeg blir irritert, og dere maser om Let's Player, så slutter den Let's Playeren opp når dere maser om. Så rett og sant blir det. Hvis dere maser om denne, så slutter jeg denne. Så ikke mas. Det er det eneste dere ikke gjør. Men jeg var strenge. Feedback. Feedback. Jeg vet ikke hva jeg stod for dere om. Og han kan av og til sjekke kanalen deres. Ja, det kan jeg. Hvis jeg har fått tid, så kommer jeg til å lese kommenteringen dere. Så, ja, masse rart. Og så er jeg på Peter Eide, venter på at han skal legge ut nye episoder. Jeg vet at han er populærere enn meg, og... Ja, vi har like mange comments. Null. Nei. Vi har ingen som har kommentert. Vi har mange abonnenter. Vi har én abonnent. Hva er det du, Trond? Svaret. Vi har ikke mange. Da venter jeg til det igjen som er ferdig. Da har jeg en sår. Dette går fort, dere. Ganske fort, jeg. Jeg kommer fra Bergen. Hvis dere ikke kommer fra Bergen, så bør dere ikke se dette. Men dere kommer nok ikke til å forstå hva jeg sier for det meste din. Vi kommer fra Bergen, mann, jo! Jeg mener, ikke Peter, det var snitt. Jeg kommer fra Bergen. Hva faen? Det sa han! Jeg beklager med det der ordet, men... Ja... Ikke slutt å plage meg i Rekken nå, Peter. Ok, ok. Hvis du plager meg i recordingen din, så plag... Eller hvis du plager... Eller... Du plager meg i min recording, så plager jeg deg i din. Ok, sorry. Da skal vi ned og mine. Det er ikke spesielt godt å se på. Jeg vet at det ikke er gøy å se på. Ikke noe gøy. Men si fra hvis dere vil ha en review hvordan laste ned screen og magic. Det kan kanskje Peter vise dere. Sikkert. Og hvordan laste ned sin teknologi. Ja, hvordan laste ned teknologi launcher, eller lage det i filmapper. Dobbelklikk, og så er du inn på det. Jeg tar litt på armen, men jeg vil ikke gå alt for dypt, dere. For jeg vil ikke gå alt for vekk langt for spål. Hæ? Og så kanskje jeg kommer til å gjøre noe mål i denne episoden. Ja, første målet var... Ikke prøv, Peter! Jeg vet ikke hva jeg kommer til, dere! Sorry! Kan dere komme heller? Nå må jeg klippe det vekk også. Æsj! Hva feiler, Peter? Nei, jeg må også måle sugarcane også. Men jeg kommer til å gjøre enchantment table ting igjen. Ting dansen, bambi dam bankinsen. Og så er vi klare. Jeg beklager for at jeg bare lukket lag Minecraft. Jeg vil selv lere, men bare si kommentere på lag Minecraft. At dere hatet han. Det vet jeg, dere kommer til å si. Hvor kunne jeg hatet han selv? Alt for legging. Alt for. Jeg begynner å spise når hanget min kommer på halve, kanskje. Hvem er forresten min? Åja, det var bare selv som spiste med gress. Bøk deg, sau.
Mi. Jeg må slutte med å synge. Det var en Peter, gå til din. Vil du rekorde oss det selv? Ja, ikke enda. Må du tenke til. Ja, da plager jeg deg til din recording. Men dere skal gjøre... Hva skal jeg gjøre hvis jeg skal bygge hus og bygge hus? Det er ikke så bygger jeg ikke hus på hele Let's Playen. Sånn er... Wow! Jeg blir veldig fort sulten her. Så jeg bare... Hvor det får si egentlig. Er det bra med dere gutter? Jeg rekorder! Hæ? Sorry, liten dag. Jeg tok det! Det er han som lærte skal. Hysj! Veldig! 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 Ja, men har du lov til dette? Av Agnete? Ja. Du er sikker? Jeg vet ikke, jeg har spurt henne enda. Nei, det ser du. Ja, nå må det gå, han rekorder. Ja, har du lov av meg, Peter? Hva? Til dette? Hva er dette, hva? Har du lov av meg? Hva lover? Jeg vet ikke hva dere driver med. En liten pause. Vi bare lager video til YouTube. En Let's Play og sånt. Så du må gå. Ikke med navnet deres, hva? Nei. Jeg klager på den lille pausen der, dere. Nå er det monster. Jeg må finne sted å overnatte. Jeg er ganske redd. Ok, jeg er ganske redd for når jeg har på normal monster her. Jeg kommer så til å dø. Dere sier, jeg kommer til å... Jo mer jeg dør, jo mer... abonnenter får jeg, det vet jeg. Men hva har de noen for mer seere hver gang han dør, liksom? For han dør, kanskje med skilten, løp, wow. Det er rett før. Kan det ikke, jeg har ikke noe kommer. Ja, men jeg lagde altså ganske tidlig, det vet jeg, dere. Han sa meg, hjelp. Jeg tror bare skal ende episoden starte. Jeg må si meg enig at det tar. Hvis jeg ikke sier ha det. Hvis jeg ikke sier ha det i noen episoder, så er helt det ok for dere. Sånn at jeg kommer ikke til å si ha det. Jeg kommer ikke til å endre recordingen. Bare 3 minutter! Hjelp! Hjelp! Løp, Peter! Eller Jan? Eller, nei. Mitt navn er Rolf. Ditt navn er Rolf. Jeg tuller. Jeg vil ikke si mitt ekte navn. Det er veldig dumt. Ja. Jeg får avslutte nå, og dette var litt feil, men se ja.